Jan-Åge Fjørtoft forsøker å dyste ned krisestemninga på Årås. Ett poeng på tre kamper og tilløp til krisestemning på Årås. Jeg er dritforbanna. Fortsetter Lillestrøm med det her, så skal han være veldig glad for at det bare er ett lag som rykker ned i år og ikke to. Til tross for en særs turbulent fjorårssesong og en klubb i økonomisk krise, er trener Henning Berg optimistisk før sesongen. Vi har en bra motivasjon. Spillerne er i framgang, og vi utvikler oss. Seriemester Stabæk, årets første utfordring, og LSK holder følge med en av forhåndsfavorittene. Steiner Lillestrøm! Lillestrøm har til tider hatt et verstingstempel, og kritikerne får vann på mølla etter premieren. Det er synd at jeg får gult kort for at jeg ikke rør denne mørke killen. Jeg ville jo bare ta bollen og søke en sette gang, og sen så gikk jeg mot han lite, og så bare slengde han seg. Men Berg tar tak. Vi vil ikke at våre spillere skal dette så lett, uansett om det er kontakt eller hvor har den kontakten her. Han detter ikke så lett neste gang. Det blir en poengfattig innledning, uavgjort mot en gammel kjenning på Åråsen. Før det meste går galt i Ålesund. Her Amund Shiri! 2-0 for Ålesund! Fra JG, Tor Hovnåre! Vinden, banen, været, eller hva det var, det vet jeg ikke. Og under sånne vindforhold, så jeg tror Ålesund behersket de forholdene her litt bedre enn det vi gjorde. Erkerival Vålerenga på besøk hjemme på Åråsen. Vinneren får et pusterom til bunnstriden. Skli forbi Gabrielsen, skal han score? Uavgjort mot Tromsø før det blir to tap mot Rosenborg og Brann. Så smaller det! Smaller det! Bogamoen! Skipper der i golvet! Forsker avslutter! Men selv etter historiens dårligste sesongstart er det ingen tegn til uro. Her i dag så er jeg ikke urolig og tror ikke jeg kommer til å bli urolig, for dette her vil komme etter hvert. Ja, så han har 4 år igjen etter det året her, og jeg håper at jeg skal forlenge med Henning Berg og jeg. Har Lillestrøm justert selvbildet og jekket ned ambisjonene sine? Nei, noe spørs hva ambisjonene var da. For oss var det å prøve å komme 5-6-7. Vi har utgangspunkt som nummer 12 i fjor, og den ambisjonen ligger ved lag enda. Selv om det kan se litt trått ut nå, så er det mye bra som har skjedd i kampene som vi ikke har fått med oss full pott. Så ambisjonen er fremdeles å klatre godt oppover tabellen. Er Kanarifansen tilfreds med en plass midt på tabellen i 2009? Jeg er veldig tilfreds med en plass midt på tabellen. Bør Lillestrøm ha større ambisjoner enn det de gis uttrykk for her nå? Ja, klubben har vel også større ambisjoner på lengre sikt, men jeg tror vel at de fleste, når du ser på, hvis du sammenligner med i fjor da, hvor laget skulle ta gull med tanke på å vinne i cupen året før, vært på medaljeplass i 22 og 26 serierunder, så var ambisjonene helt annerledes i fjor. Nå tror jeg folk er litt realistiske, selv om jeg har sett at enkelte riksmedier har tippet Lillestrøm veldig høyt, så tror jeg det baserer seg mer på en enorm tillit til Henning Berg enn til det mannskapet den faktisk har. Var det urealistiske forventninger til Tom Nordli og Lillestrøm forut for forrige sesong? Nei, vi mente ikke det i fjor, og det mente heller ikke de som da hadde det sportslige ansvaret. Så det var høyere ambisjoner da enn det er nå. Ser det ut som om det er vanskeligere å få til ting på Åråsen enn med lyn for Henning Bergs velkommende? Nei, det tror jeg ikke. Etter hvert så tror jeg at Henning Berg vil få gode resultater på Åråsen. Er det likevel enklere å jobbe med lyn som har en veldig begrenset tilskuddsoppslutning, lite folk på hjemmekampene, enn det er på Lillestrøm med den tradisjonen, den historien, lengst i tippeligaen av alle norske klubber? Nei, vi føler at vi trives veldig godt på Åråsen og med det trøkket som er der. Og det er full ro i Kanarifansen, vi har de beste supportere og som er ekstremt gode i motgang. Kanskje Norges beste i motgang, og sponsorer er rolig. Og de alle har trua på at dette kommer til å snu, og det er vi helt sikre på oss selv også. Men vi er så klart inne i en generasjonsprosess her som har kommet bardus på, og det har jo også med hva som skjedde i fjor økonomisk, så må vi helt nødt til å gjøre tiltak før denne sesongen her for å justere det økonomiske, samtidig som vi skal utvikle unge spillere. Og dette går unna, pluss at du har fått noen skader, så de unge har gjort det meget bra, og vi kommer til å ta mye poeng. Vær du sikker, David. Så Per Bergs devise om at hvis en ikke er blant de medaljekandidaten, eller blant de 3-4 beste, så er det på en måte en bortkastet sesong. Det er forlatt, det er tilbakelagt stadium. En har rett og slett justert ned ambisjonen. Ja, vi har bestemt oss for å bygge og få et fundament og bygge over tid og gi både Henning og Torgeir og alle de andre tid til å bygge det som vi er sikre på og kommer etter hvert. Hvilke andre forklaringer enn vinn i Ålesund er det på at Lillestrøm bare har tatt 3 poeng på de 7 første kampene? Vi fansen er jo alltid klare til å dele ut all skyld til dommer og uflaks og stang ut, så det er vi jo godt komfortabel med enda.
Og så roser vi egentlig Henning Berg for den typen uttalelser, fordi at vi mener at det er med å ta presset vekk fra spillerne. Så kan det heller framstå sånn i media at det virker kanskje litt lettvint å si det, men spillerne går liksom litt lettere inn i bussen på vei hjem. Når vi ser de nedrykksdømte lagene som Sandefjord og Strømsgodset vinne over gode motstandere, så blir det litt merkelig at Lillestrøm på en måte er helt rolig, dette snur. Er det ikke nettopp sånne lag som innbiller seg at det snur av seg selv, som til slutt rykker ned, de som tror de er for gode til å rykke ned? Jeg vet ikke om de tror at de er for gode til å rykke ned, men de, akkurat i år så mener jeg... Ja, dette snur seg, vi er helt rolige. Er ikke det typisk sånne lag? De kan ikke fortsette å tro det. Altså, nå skal de møte flere av de lagene du nevnte der de neste matcher. Hvis du fortsatt står med de poengene de har nå og ikke får noe mer, så skal Henning Berg få en god jobb med å fortsatt få presset vekk fra de relativt unge skuldrene som mange av de spillere har. Kanariefansen kan skylde på dommeravgjørelsen, men du som fagmann og lokalavis observatør, du må ha en litt mer analytisk tilnærming til dette. Hvordan forklarer du at det står 3 poeng i protokollen så langt? Det har litt sammenheng med det du nevner selvfølgelig, for hvis du går inn på enkeltkamper her, så er det klart at de kunne ha fått 2-0 mot Rosenborg. Det ble fokusert på en Nannskog-hens, men Oliver Olsen skulle ha servert Riese, kunne blitt 2-0 der, skulle ha hatt straffe på 0-0 mot Tromsø, burde ha fått 2-0 mot Rosenborg, så da kunne den, vi hadde sittet her og diskutert en Henning Berg som hadde vært genierklært. Vi hadde ikke sittet der og diskutert, og vi hadde stått bra til. Så enkelt er det. Men over tid kan du ikke prate om det, selvfølgelig. Det vil være nødt til å komme inn poeng her hvis ikke dette presset skal bli for stort. Det er jo en grunn til at vi tror at det snur. Det er for at vi jobber jo målrettet. Vi jobber, gutta er kjempemotiverte for å snu den trenden her, og vi er helt sikre på at vi har riktig spillertropp, vi har riktig støtteapparat til at vi snur det. Og treningsfeltet ser det godt ut. Og som sagt, som Morten sier her, det er ting som har gjort på jevne kamper, hvor vi har ikke vært gode nok i boksene. Men generelt sett så er et målrettet arbeid som vil gjøre at vi klatrer. Så vi tror ikke at vi er for gode til å rykke ned eller sånt. Det er liksom, da rykker hun det. Vi jobber målrettet, og det er derfor du kommer til å snu også, og er helt sikker på at du gjør det. Men det er altså 35 år siden Lillestrøm dukket opp i Tippeligaen, og det er det eneste klubben som har vært der hele tiden siden. Dere har egentlig bare vært i trøbbel én gang, sånn alvorlig at det endte med kvalifiseringsspillet. Ja, så var vi litt trøbbel da, i stund i fjor. Vi redda vel plassen. Men da sparket dere en local guy, Tom Nordli, som endelig var tilbake etter stor suksess rundt omkring. Han hadde heltestatus i Stavanger, heltestatus en stund i Kristiansand, i Skien, i Sandefjord. Og så var han ikke så bra likevel. Er dere flinke nok til å velge de rette folkene, til å plukke de rette spillerne og ledertypene? Det er jo klart at det blir en evaluering som sikkert andre kan gjøre om oss, men vi mener jo at vi gjør det, og det var, som vi har vært inne på her, andre forutsetninger i fjor, helt andre forutsetninger. Vi skulle følge opp en cupfinaleseier, vi skulle forbedre en fjerdeplass i tippeligaen. Nå i år så har vi bestemt oss for at vi skal få et sunt og godt fundament å jobbe videre på. Vi har hele veien utviklet anleggssituasjonen vår. Der er vi blant de beste i landet, så forutsetningen for at Lillestrøm skal være der 35 år til er absolutt til stede. Og Kanarifansen er med til Kristiansand og sikrer 3 poeng på Sør Arena i morgen. Det håper vi da innerlig at vi er der. Det er garantert. 3 poeng, det satser vi på også. Og kommer ikke omslag i morgen, så kommer det i neste serien. Det skal være helt sikkert, men vi kommer til å spille bra i morgen, og så får vi se om vi klarer å få vippe disse såkalte marginene på vår side. Alt er harmoni altså året etter at Tom Nordli fikk sparken, med et bedre utgangspunkt enn det Henning Berg og Lillestrøm har i dag. Det er siste ord i debatten om tabelljumbo Lillestrøm i denne omgang.